Først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Sordal Puffhandel held til på Halbrandsøyra i Førde, vegg i vegg med bowlingen. De driver med varehandel med kjente merkevarer og fører blant annet Milwaukee, proffverktøy og arbeidstøy og verneutstyr. KVX slitestål og gravetenner til entreprenørene, Flyid film, ruststopper og sist men ikke minst storsatsingen deres, Nerta berøringsfri vaskekjemi både for proff og privat, så stikk innom for en gratis vaskedemo. Alle er velkomne til å stikke innom, og du blir alltid møtt med et smil og en gjeng som elsker å hjelpe deg. Vi sees på Halbrandsøyra 2. Hei! Og da er det fredag, og det er god knall. Hjertelig velkommen til Sigurd Kviknes, som tar turen inn til storbyen. Tusen takk. Han er 61 år, han er lykkelig gift, 4 barn. Han driver 4-generasjonshotell som eier og direktør på Kvikne Hotel, som ble startet av oldefaren i 1877, nøyaktig 100 år før jeg ble født. Han er styreleier i Balias, interessert i golf, musikk, mat og vin. Og så har jeg gjort selvfølgelig litt research, det gjør jeg av og til på noen av gjestene mine. Bare for å få deg på gli. Det er spørst. Nå trenger ikke vi nevne noen navn. Da får vi sikkert kjeft allmann alle. Men du var jo nett på en liten tur på St. Andrews med 2 gode karer. For eksempel, kan du fortelle hvordan det er med toalettfasiliteter? Nei. Det går ikke. Vi er allerede ute på Tunis. Onkelen din kommer til å ta det. Det går ikke. Det. Jeg vet hvem som har ringt deg også. Faen, jeg skulle ikke sagt det i går. Jeg snakket med en kar i går, nemlig. Ja, så jeg skulle inn. Og så sa jeg, nå ringer ikke du opp til han. Han gjorde det på direkten. Ja, ja. Det er typisk. Og så er det noen bryllup og sånne borti der. Ja. Det er også. Det er det, ja. Og det er en onkel fra Australien som plutselig som kom der også. Åh, faen. Han var flink å danse. Ja. Men det var merkelig for bryllupsgjestene og det var jo mora til brura som danste med han onkelen fra Australien, og plutselig ikke, er du virkelig onkel? Jeg møtte deg før. Ja, han var vekk lenge da, bryllupet der. Ja. Vi får ikke mer moro enn vi lager selv. Nei, det var i hvert fall en morotur. Dette er jo sånn, jeg tenker, altså, du tenker vel kanskje alltid i livet at du blir voksen på et eller annet tidspunkt. Men den blir vel ikke det? Nei. Ikke når jeg kommer i lag med gode karer? Og... Nei, men jeg føler jo heller ikke at du blir noe eldre. Nei, du kommer vel et, føler jeg i hvert fall meg selv da. Altså, du tenker jo alltid sånn når du er litt yngre at jeg skal bli voksen en gang. Men så når jeg begynner å innskje at det blir jeg jo faktisk kanskje ikke. Så begynner jeg jo heller å gå hin veien. Jeg har jo ikke lyst til å bli voksen. Nei. Så jeg blir jo sikkert bare mer og mer barnslig etter hvert. Ja. Nei, altså i forhold til hvordan du var, bare helt tilbake til du var på gymnasiet. Ja. Jeg føler ikke at du er noe sånn... Nei, det blir ikke noe mer. Endring inn. Ute er det en annen sak. Ja, det går. Det er en annen sak, men inn. Jeg ser at jeg er mye nærmere enn du. Du må ta en litt... Sånn. Ja, kanskje. Er du fornøyd? Ja. Okay. Neida, men dette var sikkert veldig kjekt. St. Andrews er vel også en ganske eksklusiv golfbane. Okay. Ja, det er jo golfens opphav. Ja. Så Old Course på St. Andrews er jo den første golfbanen, liksom. Ja. Og det er jo alle golferes drøm, det er å få spille på den banen der. Ja. Det er en viss etikette. Ja, der er det. I hvert fall når du skal inn i klubbhuset etterpå, da skal han være rein og pen i tøyet. Men vi kom jo dessverre ikke ut på den Old Course, men vi kom jo ut på parallellbanen som heter New Course da. Så, men, for det er veldig vanskelig egentlig å komme ut på den der Old Course.
Var det ingen der det selskapet hadde rå og... rå, rå. ja. Ja, nei, men vi kom dessverre ikke ut på den, men vi gikk nå på noen andre flotte baner, og blant annet en parallellband også. Ja, ja, ja. Ja. Hvem som vant? Det var vel en av de to andre. Det var det. Tror jeg. Ja, jeg tror det var servering, jeg spør. Nei, ikke så mye ut på banen, men, ellers var det jo bra med servering. Men dette er i England eller Skottland, eller? Det er Skottland. Skottland, ja. Ja. Der er jo, det pleier jo, der er jo, jeg har jo sett en del sånn jaktgreie, og der også er jo en del historie og etikette og sånn og sånn. Ja. Og, ja. Ja da. Nei, det er en del ting med etikette og golf, men, ja. Men må ikke ta det for høytidlig, altså. Ja. Så det, folk har det moro å oppføre seg og ser noenlunde ut i tøyet, men det er noen sånn litt spesielle regler med tøy da, som kanskje folk... Du hadde jo for eksempel ikke fått lov å gå ut med den der. Jeg hadde blitt en caddy. Du skal ha en sånn med sånn da. Ok. Ja, og så knappa her. Ja. Ja, så det er litt sånn. Ja. Nei, men dette så jeg tok på... Det er faktisk sånn jaktfilmgreie. Og da er det sånn... altså... Når vi er vant til å gå på rypejakt her, på en måte, da. Og så kjøpte jeg på Åpenloft en film om rypejakt i Skottland, sa han. Og gjør du, der blir det altså kjørst ut, og det i de fine kleda, så du sier. Og så blir det kjørst ut i sånne mer eller mindre skyttegraver. Og så er det med fine kleda sånn, og så står det. Og så er det sånne jagere, og så går det i lyngen, og jager opp fuglen. Så det står bare i ro, og så skyter det fuglen. Og så er det sånn, it's lunchtime. Yeah. Da er det inn, og så er det snaps, og så er det sånn og sånn og sånn, og så blir jeg kjørt ut i en halvtime skyting. Og så time for tea. ja da, fin servering. Ja. Neida, men det er jo litt, litt av det som jeg gamer med. Altså, du er jo veldig interessert i mat og vin. Og du har vel fordypet deg på en måte i dette her. Ja, det er jo en del av yrket mitt. Ja. Å servere mat og vin og ja. Ha kunnskap om det da. Ja. Så det er jo viktig egentlig at du har litt bakgrunn. Jeg klarer ikke å forstå, men altså, jeg har jo vært på noen vinkurs opp igjen. Jeg har jo jobbet i hotell- og restaurantbransjen i 10 år. Mm. Jeg var jo ikke den som naturlig mest interessert i å fordype meg i de forskjellige produktene. Så altså, var det i forsvar, og jeg husker vi var på sånn befalskrepp på vinkurs og styr, og så har jeg vært på noen kurs utenom også. Men jeg klarer jo bare ikke å forstå altså, dette her å sitte og så skumme og spytte og ja, her var litt sånn tørr grus. Så dine druer har stått i tørr grus. Ja. Men da har du kommet inn på feil spor. Ja. Når du henger deg opp i sånne ting. Okay. For det er når jeg begynte med kan du si, å interessere meg for vin og ta utdannelse i vinfaget da. Ja. Så var det jo viktig for meg egentlig å få kunnskap om hva vin er, altså drue og land og distrikt. Unnskyld. Ja. Og hva de vinene der passer til av mat. Fordi at poenget er at du skal sette sammen mat og vin. Og at det der blir en opplevelse. Det skal bli en fest i ganen. Ja, sånn at altså, maten smaker sånn, og vin smaker sånn, og det er godt og godt og godt. Ja. Men sammen så blir det enda bedre. Ja. Og da er det viktig at du matcher dette her, for det er ikke all vin som går til all type mat. Sånn? Så det er den kunnskapen som er viktig å vite for meg. Fordi at hvis vi skal servere sjøkreps, for eksempel, så serverer ikke du en rødvin. Ja. For det krasjer. Ja, ja. Det passer ikke sammen, det blir helt forferdelig. Ja. Sånn, men da må du ha en kvit burgund av chardonnay-druer. Ja. Og de to i sammen løfter hele opplevelsen opp. Ja. Og det er mange sånne ting som gjør at både mat og vin til sammen da blir en god opplevelse. Ja. Nett så konøl og geit. Ja. Ja. Så det blir en god opplevelse. Ja, ja. Ja. Nei, så altså det er jo det er der en viss basiskunnskap, men når jeg gikk på den der såkalte sommelier-utdannelsen, så tok jeg førsteavdelingen, og det var liksom det som jeg synes var interessant.
Det var mat og vin og land og distrikt og alt det der. Men når du kom til det der poenget ditt med jordsmonen og alt det der, og det blir kjemi og sånn, da sa jeg også takk for meg. Ja. Ja. Ja, nei, til og med på øl, jeg jo ikke, altså vi brygger jo, og vi har jo på en måte holdt i hevd, og det jo litt sånn, ja, sitt stoltheten i bestefaren på en måte, vi har jo brygget kornøl i flere generasjoner. Ja, ja. Og sånn, men når jeg da kommer på ølkurs, jeg har vært på Kinn og andre plasser, og på kurs og sånn, og de snakker om, ja, det er altså så mye forskjellig. Ja, ja. Bare på humle, så det vel 800 typer forskjellige humle. Mhm. Men så når alt kommer til alt på slutten av kurset, så forteller han liksom at, og så det jo han mest anerkjente professoren innenfor øl, så heter Michael Jackson faktisk. Ja, men han, ja. Han heter faktisk da, fra England. Og han, konklusjonen har sett et langt liv med utdannelse innenfor øl og alt, altså at det viktigste som var når du lagde øl, det var at det ga mer smak. Ja. Noe så enkelt. Ja, ja. Men det er også, sant, fordi at når vi gjør vinsmakinger på hotellene nede i vinkjelleren der, sant, så er det, sant, hvis du har 12 stykker som står der da, ja. Og så begynner du. Og du forteller litt grann om hvordan du skal drikke vin, for eksempel, fordi at det ikke alle som drikker vin på rett måte. Ja, altså det er jo der, og så er det noen som drikker vin sånn, sant, og så går det bare rett igjennom og ned. Men du skal rundt, for det er en enorm forskjell ja. På smaksopplevelsen hvis du tar og fyller hele munnen. Ja. Sånn. Og så begynner du, og så spør du, sant? Ja, hva synes du om den vinen? Hva smaker du? Ja. Og så sier første mann, jo, den smaker... Den smaker fruktig, for eksempel, hvis du tar en rød vin. Og så blir det, jo, det er fruktig. Alle sier fruktig. Ja, ja. Så det er så lett for at du bare følger, follow the flow. Ja, ja. Men det som jeg sier er viktig, det er at det er din opplevelse. For alle kan ha en forskjellig opplevelse av en vin, sant? Og det er det som er at alle må liksom danne seg en oppfatning av hvordan dette smaker. Ja. Så det er ikke fastsatt regelverk, og at det er gitt at det er alle liker sånn og sånn og sånn. Ja. Men det er liksom noen grunnprinsipp som gjør at sjøkreps og burgund passer sammen. Ja. Ja. Og du, sånn med ost også for eksempel, sånn ost og rødvin, det er ikke alle oster som passer til rødvin. Nei. Det er noen som krasjer for seg fullstendig. Men det er jo faktisk fryktelig. Jeg hadde en periode, da kjøpte du litt sånn ost og rødvin og sånn. Det kan jo faktisk være fryktelig godt. Men jo. Du finner jo, så du sier, altså, hvis du da kjøper 5-6 ost eller noe sånt, og så har du kjeks og paprika og sånt der, så finner du så ganske fort en du liker veldig godt. Ja. Og det eneste som du sier at du finner din, da. Ja. Og så er det, sant, at du har blåmuggoster for eksempel. Ja. Sånn, Rockefort, eller, og du har norske blåmuggost. Ja. Og der krasjer med rødvin. Ja. Da blir det sånn såpeaktig inn i munnen din. Men hvis du da tar en søt vin til den, så er det helt fantastisk. Ja. Så det er noen sånne prinsipp som gjør at opplevelsen blir mye, mye bedre enn at du bare peiser på. Dette kan komme inn til Kvikne og få oppleve. Absolutt. Ja, ja. Ja. Det er vel ikke så lenge til det skjer litt forskjellig der inne. Så hvis vi tar innledningsvis her, så er du jo styreleier i Balias. Ja. Det har jo vært et lite eventyr hele Balias, ikke? Jo, det er jo 30 år siden det. Vi begynte med det godt over 30 år siden. Ja. Du var med helt fra starten. Da. Ja. Ja. Det var jo... Jeg kom hjem igjen i 1985, var det vel. Og så var jo han Jon Kjerdal, som nå er nattjazz-sjef. Ja. Han var kultursjef i Balestrand kommune. Ja. Da hadde de råd til å ha egen kultursjef. Ja, ja, ja. Og så... Og jeg kom hjem igjen, og det var sånn stille i begynnelsen av sesongen, og det var stille i slutten av sesongen, og så... kom han jo bort til meg, han, ja, det var vel i 89 der, og så, ja, vi må finne på noe. Skal ikke vi finne på noe? Ja. Jo. Ja, hva med en jazzfestival? Jo. Ja, da var man der i begynnelsen av mai, for da er det stille på hotellet, egentlig, vi har behov for. Ja. For å skape noe aktivitet.
Så da begynte det i 1990, ja. Ja. Og så har jeg jo bare ballet på seg, egentlig. Og, ja, hvor stort var det liksom da? Nei, da var det jo, det var vel fem konserter, tror jeg. Ja. Det var nede på Natthuset, og så var det oppe i Bygdehuset. Med anerkjente da, med en gang? Ja, det var jo, jeg husker ikke akkurat hvem som var der i begynnelsen, men det var jo, jeg tror det var Carl Seglem, og det var jo noen av disse lokale, og det var jo et band fra Årdal i hvert fall. Og så de der Brass Brothers, ja. De var der blant annet. Ja, ja. Så det var jo egentlig ganske greit. Men når du hører på jazz, dette husker vi var oppe i Molde og jobbet, og så ble vi sittende og pratet med en gjeng ungdommer der, for det er jo ikke typisk ungdommer å høre på jazz. Men der oppe er jo, der er vel stort jazzmiljø. Mm. Og de begynner å fortelle og forklare om jazzen, og litt her med at de lever seg inn. Og så var jeg i Krakow, nå med faren min og brødrene mine for et par år siden, da havnet vi ned i en sånn jazzkjeller ned under... Og det er jo helt fascinerende hvis du tar deg tid og setter ned og slapper av og dette inn i det på en måte. Da. Men altså, en jazzsang får du på en måte aldri høre to ganger. Altså... Nei, det er jo litt forskjellig der også. Sant? Så, hva, altså, du har jo den rene improvisasjonsjassen. Ja. Der du ikke, det er ikke ingenting som er skrevet ned på et notat. Nei, det er bare bæreløst. Det er jo jam session helt på sånt. Ja, sånt er jo det. Sånt at de bare blir enige om at, ok. Hvis du ser det på hverandre, og så tror den ene til, om det er saksofon, eller om det er gitar, eller hva. Så. Og det er jo det som er imponerende med jazzmusikere, at de klarer å skape noe ut av intet, kan du si. Ja. Så det er bare improvisasjon oppe i hovedet, og et samspill mellom alle disse musikere. Ja. Så kan det jo bli, det kan jo bli veldig avansert på slutten da. Så, ikke så mange som forstår egentlig hva de vil med dette der. Men det er jo fascinerende å se at folk sitter virkelig og lever seg inn i det, selv om det er veldig atonalt eller lite melodiøst da, men det er noe et eller annet der. Ja, ja. Men så har du jo sånn som... Hvis du har fått skommet nok viske inn i munnen, så kan du det. Men så har du jo sånn som storband jazz, for eksempel, sånn Frank Sinatra med storband, sant? Da blir det jo veldig, veldig melodiøst og flott og arrangert, men du har nok en soloparti inni der, og som er jo improvisasjon, sant? Ja. Så det er jo fascinerende, det. Hva er den mest kjente jazz-sangen? Altså, New York, New York, er det, altså, nå sa jeg senat, altså, det er ikke... Ja, det er vel veldig, veldig... Da strekker du vel jazz-strikken ganske langt, vil jeg tro. Ja, ja. Men du har jo sånn som Birdland, som er jo en sånn kjent jazzmelodi, og, som du kjenner helt sikkert. Virkelig det å tenke. Ja, men det er noen sånne jazzstandardlåter som er noe kjent, men det er jo, altså du er jo inne i et spesielt interessefelt, for å si det sånn. Ja, men altså, jeg har jo alltid hørt gode ord om balejassen, liksom. Det er jo kanskje plassen for folket, arrangementet, altså det er ikke alle som er ihuga. Det tror jeg virkelig ikke av alle de som skrøter til meg om balejassen, at de er ihuga jazzentusiaster. Men det der vi har gjort hele tiden, kan du si, det er jo at vi har tenkt veldig bredt. Altså, når vi har Bernhoft, eller vi har Jan Eggum, eller nå skal vi ha Ola Steidjo, sant? Ja, ja. Så vi må liksom, vi må sørge for at... Bare ta den med, ja. Men det, vi må sørge for at det er noe for alle. Ja. Og at som mange andre jazzfestivaler, sant, så er du, har du konserter som ikke er ren jazz, da, men som er noe for alle, kan du si. Ja. Sant? Alle får jassa seg opp litt. Ja, men så er det at vi har jo strenge jazzkonserter også, for de som virkelig vil ha jazz. Ja. Men hva skal jeg si, de der headlinerne våre, de er liksom for alle. Det er jo for å skape et engasjement på plassen, så kultursjefen tidligere ville at det skal skje noe. Ja, og det har jo det virkelig... Ja, det har det jo virkelig blitt. Så jeg føler jo at merkevaren balejazz liksom er satt, og folk vet at det er i begynnelsen av mai. Ja, ja. Så det har, etter 30 år, så har det liksom blitt innarbeidet. Du følger litt med på værmeldingen i forkant.
ja. Med spänning. Vi har ju men det är klart alltså Kvikne hotell i höljandes regnvær. Helt fantastisk. Kontrastilt av blå himmel. Det är ju ja. Men så är det ju mycket med Vestland uansett ja. Men bank i bordet alltså på de 30 arrangemangene vi har haft hittills så så har vi har ju den här traditionella utekonserten på lördags förmiddagen. Ja. Och där i de 30 åren så har vi flyttat den in 2 gånger. Mm. Ja det. Så så sånt sett så är ju maj är ju den traditionellt sett säkraste. Ja. Månen när det gäller minst möjlig nedbörd. Ja, ja. Ja. Så nu slik som det ser ut nu så blir det ju fantastiskt. Det är som ser nu ut så är det bara helt äventyrligt. Det är vi ska till det gläder jag mig väldigt till. Vi ska till med blålysfestival nästa år. Det blir i slutet av april sista helga och då blir och det är klart det är sån det kan vara full snöfolk. Ja, ja. Eller det kan vara så så här. Ja, ja, det 20 varmegrader och så. Ja, ja. Ja. Det blir det spännande att köra. Och så har ju vi Trucken Truckfestivalen ute så är ju ja explosivt bra. Ja. men det är klart där är så stort område och vi kan göra så mycket fritt akkurat som vi vill. Alltså vi har ändå första åren det har ju minkat på takarealer då, men första året hade ju vi 6000 kvadrat under tak. Vi hade Norges enaste inendörs campingplats. Den är fin. Här var ska jag få med sån fyrhjuling och såg över området så det är så stort där. Nu körs det in i en hall där så vi hade liksom sagt att ja, okej, okay, det var inte någon offentlig campingplats, men när folk kom och sa ja, kör bak till den hallen där så och det var ju helt alltså det är stål och det är 12 meter under taket och det är betonggolv och kom in och det bara det var omtrent med tår i ögonen när jag kom det så kallan bort av så har aldrig för då regnade det lite och var på en indoors campingplats. Jag sitter där och grillar ut och kosar sig. Ja, det är bra. Ja, det var ju den det är ju inte så många år sedan då var det sånt där. Mm. Och ulempen med sånt där, det är ju att folk kosar sig lite för massor. Ja, det lägger inte det. Nej, men det börjar ju så tidigt på dagen. Kväll kom jävligt tidigt. De kom sig omtrent inte till middag, vet du. Så det var ju märkbart. Vi hade sålt massa biljetter, men det var lite märkbart mindre publikum in i salen. Det var någon av de som måste ta pausa. Ting kan bli för bra. Men det är ju viktigt då. Det är ju en kamrat. Vi var en uteplats här för att få på danska båten. Och så har du klart unga yrna och detta här var och så rätte gängen i lag så att det är sån uteplatsgäng i lag. Och vi får gå och det går ju rätt upp så att och det är så gøy. Vi var alla redan för vi kommit in till byn så var vi uppe där omtrent. Och så upp på båten och sån. Men han fant ut att när det blev för mycket så var det bara gå och lägga sig lite. Mm. Och så och det är klart när du får sova en halvtimme eller en timme och så vaknar till en då är du på något helt klar natt igen. Ja ja. Ja, fy fan jäkla gøy det här. Jag har egentligen varit på fest 4 gånger idag men det är jävla dyrt. Ja. Han följt mot byn på nytt igen kan jag. Nej ja, 4 gånger. Har 4 fester på en dag. Ja, det är gott utbyte då. Ja. Men i år då, vem så blir det inne nu i år? På, Av artister? Ja. Och ja, nej, det är knallstarkt programmet i mitt syn. Selvfølgelig, så. Ja, ja. Nej, vi har ju den där kända svenska vokalgruppen som heter The Real Group. Så det är ju a cappella, 5 sångare, helt fantastisk. Ja. Och så ska vi ju ha... vi ska ju ha Ola Streidje, ja. Ja, ja. Och så ska vi ha Bernhoft. Och så ska vi ha en danske som heter Lars DK ja. Som det är faktiskt första konserten i Norge ja. Som är han är blivit en av mina favoritartister faktiskt så det gläder jag mig väldigt till och så ska vi ja nu måste jag tänka mig gott om. Vi ska ha han här är det min att ja. Jag ska Dark Side of the Wall.
Det är ju ja, alltså ja. Det är ju i henhold till Roger Waters som ja. Är ju då basisten i Pink Floyd. Ja. Han hade konsert i Bergen och så hade det här Dark Side of the Wall då konsert på Ole Bull. Ja. Och det är så cover. Alltså de spelar ju Pink Floyd om ja, i följe Roger Waters då så kommer in och hör på det här spelet så. Var det i Grieghall eller? Där är det var jag också sånt i Spektrum och jag har sett video av det från Grieghall eller. Men han Roger Waters sa alltså hvis någon ska spela Pink Floyd bortsett för oss så är det dessa gutta här. Ja, ja. Så det är helt fantastiskt visst nog. Så vi, folk kan egentligen trycka till inte bara läsa. Ja, det tror jag absolut de kan. Visst det är glad i musik och checka folk runt. Skumme vin. Skumme lite vin. Och, ja, möta folk. Det är ju det som är nog med efter den här pandemin och där så följer ju att folk är sugna på att komma sig lite ut och möta folk och kosa sig. Absolut. Och där kan du komma med bil och båt och köfly och helikopter och ja. Jetfly är lite vanskligt men ja, det är väl jag tror klar rydden på kajen. Nej. Lite smalt. Ja, det är lite smalt. Det är ja. Smalt. Ska vi se? Vi har inte en gång begynt. Vi är på den här listan. Ska vi se? I all hast, det var väl överskrifter kanske? Ja, det var... Eller är det en stickor så hette jag? Nu menar jag, tänker mig om... Nej, det var väl bara att jag skrev det där i all hast. Jag fick ju inte lång tid på att förbereda mig. Nej, det här går då fort i svingarna. Ja, men det kan komma något bra. Plötsligt kämpa hon också kärde i all hast en gång i tiden. Ja, det kan hända. Ja, absolut. Ja. Familje. Har du jo, det står där. Ja, jag har ju kona och 4 unga. Ja, du var till och med lycklig gift. Ja, självklart. Nej, nu ska du höra här. Vad fan tjuta huset. Nej, då, vi har hållit samman länge, för att säga så. Ja. Hon kom ju från Island då, i sin tid. Ja. Som betjening på hotellet selvfølgelig. Ja. Og det var jo egentlig stort for ungkaren i Balstrandet. Ja. For dette var jo på slutten på 70-tallet og begynnelsen på 80-tallet. Da hadde altså islendingene veldig lang skoleferie. Ja. Fra midten av mai til midten av september faktisk. Og såpass. Ja, og det var jo fordi at... fiskeindustrien på Island trengte sommerhjelp i så lang periode. Ja. Så da la de jo selvfølgelig opp til skoleferie. Nei. Så langt. Sånn at de skulle da jobbe i fisk. Ja. Da sto alle de der og sløyde fisk og kappa hoved og alt dette der. Ja. Og så var det jo noen som fant ut at hotellnæringen i Norge, de hadde jo bruk for betjening i akkurat den perioden der. Og da fant jeg ut at det var mye bedre å reise til Norge og jobbe på et hotell med 7,5 timers arbeidsdag og tjente ganske mye bra, mye mer enn de gjorde på å stå der og slå i 12 timer for dagen. Ja, ja. Så da enda jeg med et ras av islandske jenter til Norge og til Balstrand og til Kviknes Hotel. Ja. Så der kom det jo forsyning hver sommer. Det var jo... Det var jo etter hvert årets høydepunkt da, for ungkaren i Balestrand. Da båten kom der i midten av mai. Og så skulle... Kjenne springende langs land, du. Nei, og da stilte de seg opp med bilen da, vet du. Ja. Framfor hotellet der. Og skulle da vurdere årets sesong. Sånn en rød løpe. Ja, det var omtrent. Det var jo omtrent. Altså. Det var jo... Ja. Ja. Nei, så da kom jo hun... Og en venninne, og så... Ja, så ble det noe... Så ble det noe der det ble. Ja. Så det var noe... Det er noe, i hvert fall... 3 islandske damer som er blitt værende igjen i Balstrand. Ja. Det er... Der er noe unger som kan islandske etter hvert der. Ja, så det er klart at det ble jo islandsk. Faktisk, jeg har jo forholdsvis reklame til... Hver en næringsbedrift i hele fylket, tror jeg. Og da var det noen som drev islandsk butikk inne i Sogndal. Eller noen jente fra Island.
Det är inte någon tillknytning till dock. Nej. Men då har du alltså, ska vi se om jag huskar riktigt här då. Och Sandra Sigurdsdotter i Kvikne, det är äldste. Sigurdsdotter Kvikne, ja. Ja, Sigurdsdotter. Ja. Och så kommer Theodor Sigurdsdotter Kvikne. Nej, han är Sigurdsson. Det är där som är med Island, skönare. Jag bara kopierst in det. Du vet, på Island, det som är speciellt med Island är att de har inte familjenamn. Jag bara rätta en till här. Nej, de har inte familjenamn. Så alla heter då efter far sin. Ja. Så då blir du Sigurdsson, för du är son av Sigurd. Ja. Eller du är dotter av Sigurd, alltså Sigurdsdotter. Ja. Ja. Sånn som kona mi, hun heter Maria Ragnarsdotter, fordi hun er dotter av Ragnar. Ja. Så telefonbok på Island, men nå har de sikkert ikke sånn lenger. Men i gamle dager så gikk det, det var kun på fornavn. Ja. Du kunne ikke lete opp Ragnarsdotter, så du måtte lete på Maria da. Sånn? Så det er... Ja. Ja. Så det er mange forskjellige fornavn da, vet du, Bort. Ja, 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 ja. Men det blir jo... Ja. Det blir noe... Nästan det samma som etternamn, men det är ju alltså de har inte några familjer nu. Ja. Nej. Men hur många som bor på Island? Är det 300? Ja, ja, Island. Ja. Ja. Och så är det inte det land med Island att det där är det var i alla fall tidigare sån där blev testa ut på sån motegreje. Ja, ja, det var ju när vi kom där jag och två kamrater, vi har ju blivit kärste med ja. Kvärs vår isländska jenta och så skulle med till Island första gången på begynnelsen på 80-talet. Ja. Men jag hade ju aldrig varit på Island och okej, hört om Island, trodde det var som bara bytt lite i ja. Bort i havet där sånt och så kommer vi till Keflavik den gången. Då var det alltså flygplatsen var omtrent mindre än här uppe på Bringeland. Ja. Det var bara en lite kahytt kan du säga. Men då var ju där inne på den amerikanska basen för det var ju amerikanska ja. Flygbaser där. Ja. Ja. Men det var nog där så skulle vi ju in och vi skulle ju bo och kvar vår käraste och in i Reykjavik där och kom alltså när du kommer till Island första gången så ska du då köra från Keflavik och in till Reykjavik. Alltså det är ju omtrent ett månelandskap. Ja. För det är lava. Ja. Det är ju inte trä där. Ja. Så det var väldigt speciellt och så in. Det första med för höra, nej här är ingen öl. Får köpt öl på Island. Svarte daur där. Men svarte daur där fick du köpt sånt. Så de drack ju brännevin. Ja. Till gangs då. Ja. Nok så agaløst da. Og da vi skulle jo ut på byen der, sant? Og da hadde de altså Europas største diskotek. Ja. Hollywood. På Island. 2,500 mennesker kunne gå inn der. Ja. Og der var det jo kø, vet du. Ja. Og alle drakk brennevin. Ja. Det var Island så heter det, de ble blindfudler. Ja. Og det stemte. Vi var jo faen med blinde alle sammen. Altså. Ja. Ja. Og så var det veldig spesielt, fordi blant annet så var det TV-fritt på torsdagen. Ja. Så det var en TV-kanal der, og så var det svart skjerm på torsdagen. Tøft. Og det var fordi da skulle islendingene gå i teater eller på kino eller sånt, sånn som var for å støtte opp under kultur, ja. Kulturlivet. Nok så enkelt og genialt. Ja. Ja. Og så var det der med mota da. Ja. Fordi det er Reykjavik, sant? Det er 100,000 mennesker som bor der. Så de var liksom alltid et år eller to foran det som vi så kom i Norge. Fordi det var... De store mothusene testet ut. Ja, det har jeg hørt. Ja. Motet den på i Reykjavik. Da. Ja. Så det var jo det, og så mye flotte damer. Det var jo... Du fikk jo Miss World den gangen, og det var jo ikke måte på. Sant? Så det var helt fantastisk, ja. Og de var så oppdresset og flotte. Og... Dette er jo... Alle disse der er jo avstamninger fra Norge, ikke det? Jo, jo, jo. Det er fra vikingene, og det er jo sikkert noe av det tøffeste, sant, så fort. Det var jo banditterne vi sendte bort der.
De ble jo forvist. De ble forvist i Island. Så det jo... Det ikke til å spøke med. Nei, nei, nei. Men det jo morsomt med det språket, sant? Fordi at de har jo... Altså, sant, du har jo gammelnorsk, og så ble det islandsk, og så ble det nynorsk. Ja. Men akkurat sognamålet og islandsk har veldig mye felles, faktisk. Ja. Mange, for når kona mi begynte... Hun begynte nede i vaskeriet på hotellet. Ja. Og så der jobbet blant annet bestemor mi og noen gamle damer, da. Ja. Fra Balestrand. Stod og rullet tøy og sånn også. Ja. Åh, så klagde disse gamle damer. Åh, jeg har så ilt i mjødna. Nå må du huske den her, ja. Åh, jeg har så ilt i mjødna min, sant? Ja. Det skjønte hun meg en gang. Ja. Det der sliter jo jeg. Ja, sant. Eller hoftene. Ja. Ja. Og det sier de på islandsk også. Ja. Mjødna. Mjødna. Ja. Ja. Og ut på Holka, for eksempel. På Glatta. Ja. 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 Så det er mange, mange felles ord. Ja. Ja. Og au og pålyden selvfølgelig er jo samme på Island og som i Sogn. Au og pålyden? Ja. Det sier jeg. Holka og ja. Pau. Ja. Atle fara pau. Fara pau. Atle fara skida i kveld. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Nei, det var, og Island er jo et fantastisk land også, det er ja. Utrolig. Og det er verst å ta turen. Absolutt, og så ja. Veldig arbeidsomme folk, vet du, fordi på et tidspunkt, eller på 80-tallet så hadde jo de fleste av de to, i hvert fall to jobber, ja. Og veldig masse sånn import og eksport, og alle hadde liksom et firma på si, og, ja, ja. Ja, så det var, de klarer seg alltid, ja. Masse krise. Og, men er det en by, og så er det landsbygd da? Nei, det er flere byer. Og det er det? Ja. Du kan si, du har Reykjavik, så er det Akureyrir, ja. Oppe i nord. Som er vel en sånn 20-30 000, kanskje. Hvilke distanse vi snakker og kjører, liksom? Det... Ja, hvor lang tid tror du bruker fra syd til nord? Island, er det sånn trend som... Nei, det er jo kanskje større enn Danmark. Kanskje... Nå ble jeg litt flau. Litt av burde. Jeg sier et tall. Jeg sier 9 timer. Ja, det var litt mye da. Men det, som jeg sa, alle tror at Island er bare sånn pittelite øy. Ja. Men det er 6 ganger større enn areal til Danmark. 6 ganger større, faktisk. Ja. Mm. Men det tar 6 timer å kjøre fra Reykjavik opp. Ja, men jeg ser jo ikke før meg at det er noe sånn autostrade, liksom. Det er jo jækla flotte veger. Oi, det er det? Ja, okay. Fantastisk. Det er så før, men det var mer sånn atløyne. Ja. Liksom, for der kan du se ute at altså, når du kjører frem igjen, så ser du at her blir det 5-6 svinger, mm. Men det er ganske bent borte der det faktisk svinger rundt ja, ja. Landskapet. Så dette må jo en gang av et tid ha vært en sti, så ble gruset opp, så til slutt bare ble asfaltert. Altså, men det, sånn er ikke det der. Det bor nesten ingen folk inne i landet på Island. Alle bor jo selvfølgelig med kysten, sant? Fiske, ja. Ja, sant? Så du kjører fra Reykjavik og opp til Isafjordet, som kona mi er fra. Det er jo helt oppe på nordvestlandet. Ja. Og da kan du si, der er Nordvestlandet ser sånn ut. Og så kjører du, når du kommer opp der, så kjører du sånn opp og ned. For å forklare til deg som ikke ser det, så er vi nå heller noe kan da. Så det blir litt så kjør på Vestlandet, ja, på fjorda, inn og ut fjordene. Ekstremt enda mye mer. Ah, ja. Så du føler nesten ikke du kommer fremover, for du kjører bare opp og ned, ja. Lange fjorder. Ja. Men som sagt, altså, vegene der nå er helt fantastiske. Ja. Men der når du skal kjøre... På tvers da, og så er det liksom lang. Men kan du ta med deg bil? Altså kan du ta ferge? Ja, bilferge til? Ja, da kommer du jo på østsiden. Ja, hvor du tar den ifra? Nei, da må du, det var jo, i gamle dager, så var jo Smyrilein fra Bergen. Ja, Smyrilein. Ja. Men nå tror jeg du må via Danmark. Altså Smyrilein går fra Danmark via Færøyene til Island, så du kan ta med deg bilen. Men alle turister der borte nå leger bil. Ja. Men å kjøre på Island er bare fantastisk. Jeg vil se ferdig med motorsykkel. Hvis det er et sånt landskap og fine veier, så må det være fantastisk. Ja, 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 ja. Men det er klart du bruker litt tid da, hvis du skal ta ferie. Og så er det på 14 dager om sommer, kanskje. Nei, det er heilårsturisme der. Ja. De er jækla flinke, vet du. Det er, det er fullt av folk i januar og i februar. Og. Ja. Alle, er det mer sånn heilårsveier da? Altså det er ikke skikkelig vinter og ikke skikkelig sommer? Jo, det er. Jeg skal si det der.
Jeg kommer ikke godt ut etter. Det er så vanvittig vind der. Ja. At, du ja, vind, ja, men vinter. Ja, men det er snø, selvfølgelig. Ja. Sant? Men på grunn av at det er så mye vind, ja, forsvinner jo snøen tidligvis. Ja. Og det er en gang vi var der i julehelg, så bodde far til Maja da i Kværagerdi. Da må du kjøre over et fjell fra Reykjavik og så ned. Ja. Og han drev jo og pendlet da, at og frem ifra Kværagerdi til Reykjavik for å gå på jobb og så tilbake igjen. Og da, det er jo sånne stikker. Jeg husker det. Det er jo sånn. Ja, men bare ta den med deg. Jeg ser den ikke å sitte bak. Du kan bare dra med seg. Ja. Det er jo sånne stikker der også, ja, sant? Så ja, de skal ha når de brøyter vegen da. Ja. Men det er altså så sterk vind, og så føyk da. Ja. Og alle kjører jo med sånn Land Rover, eller ja, hva du kaller det, sant? Og da den ene dagen da skulle han hjem igjen. Han driver og kjører, ikke sant? Og så plutselig så finner jeg, pokker da, jeg kan jo ikke være på vegen nå. Og fant ut at jeg måtte stoppe. Ja. Og så stoppet han til vinden hadde løyet, og snøen, fokken hadde lagt seg. Så. Ja. Da ser han, da er det liksom 700 meter tilbake til vegen. Og står han midt ut på tundraen der. Han kjørte ut av vegen mellom to stikker, sånn. Og så skulle han i butikk. Nei, jeg var broren til kona mi, skulle i butikken da, der i Kværagerdi. Og da og kom han til butikken, og så var det så jæklig vær at han måtte bare la bilen stå. Ja. Og så skulle han klarte nok om å seg hjem inn til huset da, men så skulle han hente bilen dagen etterpå. Og da ligger jeg ikke, altså hele bilen var bare, det var tett pakket med snø inn i den der kupéen. Ja. Fra golv til tak. Helt pakket. Og vi skjønte, hva i all verdens rike, hvordan er dette mulig? For vinduene, øynsynlig, var ikke åpne. Var ikke åpne, sant? Ja. Men det var sånn, sånn liten glippa på den ene siden. Og da hadde det altså føyket inn der. Og hele bilen var bare tett pakket med snø. Og da har vi litt sånn, ja, det, og det var jo, ja, jeg har opplevd at du har nesten måtte lagt deg ned i Reykjavik, ja, fordi at vinden er så sterk. Det er ikke noe sånn ballongturisme, sånn... Nei, det er lite ballong. Det er lite ballong. Dan Børge Akere. Ja. Nei, men de er flinke på Island med turismen, altså, ja, de, og der har de jo lagt til rette for, altså... Heliskiing for eksempel, der får du jo lov til å drive med på Island. Men de definerer noen områder der disse aktiviteterne kan skje. Altså, du har jo jetbåter som du kan da kjøre på elva for eksempel. Så det er jo, ja, jeg lurer på om det er noen sånne grasshopper, motorraserbiler oppe i sandtak. Ja, det er det jo. Men der, de har jo nasjonalparker på Island, der er det stilt og fredelig, ja, ja. Men så, du har jo enorme områder, så definerer de jo akkurat på det området her, i det området her kan du, får de lov til å gjøre dette, og så får de lov til å gjøre dette. Sånn. Det høres ut som en gøy plass å reise på guttetur. Altså det er svarte daudier og jetbåter og moro. Ja. Og fiske, og fantastisk elvefiske. Så nei, det anbefaler, ja, absolutt, ja, reise dit. Vi var på stikkord i familie. Wow, kommer så langt. Ja, vi er på første, faktisk. Så vi så. Det var altså hos Sandra Sigurdsdottir Kvikne, som er eldste, og så kommer Theodor Sigurdsson Kvikne, ja, og så kommer Rakel Hurd... Nei. Nei. Rundt. Rundt Sigurdsdottir Kvikne. Ja. Og så har vi Per Auki Sigurdsson Kvikne. Stemmer. Ja, ok. Og det er da alias... nå står det her. Kjartan Leivretsen. Og der har jo du lov til å synge en av sangene. Snart. Nei. Det var du som skulle gjøre. Jeg har jo hørt at du begynte å synge. Så. Jeg har begynt å opptre. Så du må jo klare fredag på straka. Ja, nei, jeg må nok ha en ganske mange kvelder med øving. Selv på Teddy Nelson, så jeg har sunget opp gjennom hele min festaktive karriere,
Så jeg har trodd jeg har kunnet, har jo jeg sånget veldig mye feil. Ja, du har det, ja. Ja, ja, veldig mye feil. Digge, ligge, lå, har du sånget feil. Ja, det sånget feil, faktisk. Mm. Får ikke, ja. Jeg begynner liksom å kjøre, det det som står på teksten? Ja, ja. Altså, naboen min, så jeg bodde oppe vegg i vegg med en sånn Thomas-bøsta. I 5 år så har han aldri hørt en lyd. Men her nå, etter vi hadde første musikkøvinga, før dette påskeshowet, så fikk jeg litt sånn blikk av det seg inn med profesjonelle musikere, at det må liksom øves til. Mm. Ja, okay. Jeg gikk han ned en veke og ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba, det er den lyd. Han naboen min, han bare... Kjekt å høre Teddy Nelson. Han, han trodde det var Teddy Nelson. Han hørte at det var Teddy Nelson. Han ble faktisk drikkesugen. Og liksom fra, i 5 år og ikke hørt en lyd til å sitte og høre hva. Så jeg har jo øvd. Så det, det måtte, men ja, det er begrenset hvor det kan bli, tror jeg. Så, men det må jo være, hvordan er det helt på seg å få en son som blir så kjent? Det, hadde du trodd det når gjengen får å råne rundt i Balestrand med Volvoene sine? Nei, det, det er jo bare et eventyr, egentlig. Ja. Så det, at det skulle ta sånn av, det er jo nesten som å klippe seg i armen. Ja. Og det er jo... Altså, når du kommer inn på Koengen, ja. Og det konsert med Kjartan Lauritsen, det var jo i forbindelse med 12 Ship Races der. Ja. Rett nok var det gratis konsert da. Ja. Men når du kommer inn der, 25.000 mennesker. så ser sånn det. Ja. Og, det var kun Kjartan Lauritsen, sånt, ja. Konsert. Ja. Nei, så det, og jeg glemmer ikke på, han opptrådde på Bergenfest. Og så var jo Phoenix. Ja. Det var et fransk band som var ganske populære, eller veldig populære. Ja. De hadde konsert... Og så skulle Per Rocky spille ved siden av, rett etterpå. Ja. Og, da, og jeg synes jo Phoenix var et bra band, og vi, jeg og Maja var der og hørte på. Så var det slutten på konserten til Phoenix, og så plutselig, faen, hva skjer? Alle folk begynte å gå. Så visste seg, alle gikk bort der, skulle, der som Per Rocky skulle spille, for å sikre seg plass, sannsynlig. Ja, ja. Så altså, før Phoenix hadde fått ekstra nummer og sånn, de var ferdige, så begynte det... så vi da folkene gikk bort der for å gå på Kjartan. Ja, ja. Så... det mest utrolige også, det er, hvis jeg skal fortelle den historien, det var fordi at han skulle spille på Bergenfest. Ja. Og så dagen før... Så på hotellet, Kviknes Hotel. Ja. Så inne i souvenirbutikken på hotellet. Der står det en jente fra Balestrand og jobber. Og så kommer det en familie inn der. Far, mor og en jente på, jeg tror det var 14 år. Og så begynner de å snakke sammen, og så... sant? Og hun spør, ja, where are you from? Og ja, we're from North Dakota, and why are you here? In Norway. Yeah, we're going to Bergen tomorrow to see Kjartan Lauritsen. Okay. So that's why you're here then, say, oh. Yeah. No, why? Don't you know that the parents of Kjartan Lauritsen own this hotel? No, you must be kidding me. Og så kom det jo fram at den familien der, de har liksom en sånn regel at en av de skulle få lov å bestemme hvor de skulle reise det og det året, og helst for å gå på en konsert. Så viser det seg at hun, 14 år gamle jenter der, hadde Kjartan Lauritsen som favorittartist. Finner han bort i North Dakota på YouTube, sant? Ja. Og så blir, og finner ut at Per Rocky skulle spille på Bergenfest. Ja. Og reiser de til Norge, tilfeldigvis boket inn på Kviknes Hotel dagen før. Det går ikke, ja. Så reiser de til Bergen. Ja. Og selvfølgelig så kom jo Maja ned da, helste på de. Ja. Og hun synes jo dette var jo helt utrolig, ikke sant? Og så sier jeg, ja, men jeg skal høre om ikke de kan få lov å komme backstage da. Ja, ja. Og helse på... Rocky, ja, så ordnet det der da, og så når det var på denne Phoenix-konserten da, og så skulle vi gå over og stille oss på, inne på for å høre på Per Rocky,
hvem faen tror du kom siden av oss der? Og så stod de tre der, tilfeldigvis, rett ved siden av oss. Det er jo ikke mulig. Det er ikke mulig. Og så ble det jo, og så ble jo det store, vet du, for hun jenter der, og da sier jo plutselig Peroki oppifra sin, and tonight we have a special guest from North Dakota. And please say hello to, og så løfter vi henne, ja. Jenter, og så. Det var jo 10,000 mennesker der, og så klappet for henne, stakkare, vet du. Det var jo tidens opplevelse for henne, stakkare. Men det er jo ingen som kommer til å tro på henne når hun reiser tilbake til North Dakota og forteller historien. Men tenk, det er bare så utrolig historie, fordi hun finner Kjartan Lauritsen på nett. Ja. Bestemmer seg for å reise til Norge for å gå på konsert. Ja. Kommer til Balestrand. Helt random. Det, nei, det er utrolig. Og nå driver de jo på å lage sånn her dokumentarserie om han, og de har jo kjøpt seg hotell. Ja, for det, han har kjøpt hotell, eller han, det, disse to, helt på seg. Ja, pluss kjæresten Randi. Ja. De har kjøpt Balestrand Hotel. De har kjøpt Balestrand Hotel. Så det blir konkurrent da. Ja da. Skjelv i buksa. Hvordan skal dette gå? Jeg reklamerer at det er sånn der oppvaskjobb bort på kjøkkenet der etter hvert, så kan jeg stå. Nei da. Litt samhørighet må du vel prøve å bli liksom sånn, skal du ha noe torsdag? Nei. Nei, de har jo klare tanker om hvordan de vil drive dette. Det var mitt neste, altså blir det et helt ordinært hotell? Nei, helt uordinært hotell. Det er der det blir. Det blir, jeg ser før meg Volvo, PlayStation og rap og moro. Ja, og kultur og konserter og kunst og utstilling og ja. Sånn at de har vært masse oppe i Lofoten og har blitt venner med noen som driver noe som heter Trevarefabrikken. Oh, ja. Og det er jo en sånn type bedrift som de ønsker å gjøre her og da. At de kombinerer masse sånne aktiviteter og har helt klart et ungdomlig publikum som segment. Da. Ja. Sånn at jeg tror jo, altså de vil jo bare utfylle Balestrand som destinasjon, at du får et tilbud for litt yngre folk, for Kviknes Hotel sine gjester er noen voksne da. Ja, altså jazzpublikum er vel ligger ikke i snitt alder, den er ikke 18-19. Så, og det er noe, og det synes jeg er bare helt greit at Balestrand får liksom en ny et nytt segment inn. Ja. Så det tror jeg kan bli kjempebra. Nå skal de jo lage festival det i år også, selvfølgelig. Ja. Balestrand Badeklubb. Hva heter det? Ja, for det, men det lille, som jeg har jo sett av han sånn utenfra konsert og scener, og når du ser han prate og ungdomsgjeng og sånn, så det er veldig jordnære. Ja da. Det er jo en del av konseptet, altså. Altså hele Kjartan Lauritsen, han har jo en klar tanke om hvordan han vil at folk skal oppfatte Kjartan Lauritsen. Vi er nødt å få ham på Track & Truck. Kan ikke du høre om for eksempel neste år, så da skal jeg prøve å få ordnet sånn at jeg kan få lov å stå og børne med Volvoen på scenen, for eksempel. Har det ikke det vært tøft? Han er jo Volvo-mann. Ja. Det er, den ene videoen tar han jo en Volvo og bare opp i en heisekran og så. Ja, men dette er jo litt i vår sted. Vi hadde jo en buss opp i 25 meters høyde som vi slapp, og biler er litt forskjellige også. Jeg tror kombinasjonen der kan bli bra. Det tror jeg. Vi har vel så vidt prøvd litt, men det har ikke passet helt sånn. Men hvis du hører noe neste år. Altså, og da er det august dette her da? Første helgen i august i 2023. Mm. Ja. Da fikser du den biffen. Jeg skal nevne det for deg. Ja. Nei, altså, jeg er imponert over hva de får til, og det er ikke bare musikk. Nå har de jo etablert et profesjonelt e-sportlag også, sånn, så de driver på med. Så det er jo... Jeg er jo ikke alltid der alene. Nei, altså, broren er jo med. Ja. Theodor er jo med. Det er han som på en måte ligger og orger dette her litt, ikke sant? Peroki, han er kunstneren, og han svever rundt. Men Theodor, han er liksom,
organisatoren. Det litt klokkeslett av tidspunkt. Jeg vet at, at i kveld skal de på Spelmann, for eksempel. Han er jo, nominert til Spelmannspris i kveld. Nå i kveld? Ja, ja. Fantastisk. Ja, ja, for den videoen. Så det, det er ikke måte på. Nei. Stolt far. Absolutt. Selvfølgelig når du er musikkinteressert selv og at de får det til så, så fantastisk. Har du prøvd å synge noen av sangene? Nei. Det er jo ikke synging det der. Å herregud, kjenner det. Det går jo ikke an det. På en sånn mellow yellow James Taylor Guds seger, vet du. Men du kan jo, hvis du vil øve litt, og du har jo øvet et år på å øve, så da kan du jo være med på Trøkk & Trøkk, og så jassa opp det. Litt. Jeg har jo alltid sagt at jeg skal være med og spille kassagitar. Ja, ja, men det kan du. Det, det, da skal vi heller betale ekstra for. Ja, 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 det hadde vært en drøm, det. Ja, men det var, da prøver vi på det. Vi får se. Men nevn det til han. Bare si at du har en opptreden om han kan være med. Men det er sikkert likt ut å ta det med Theo, da. Sånn at, jeg tror man gjør sånn det. Sånn at han blir, faktisk. Ja. Nei, de har jo, det er jo et management bak der som styrer alle oppdragene. Så. Men jeg skal nevne det foran at du har lyst. Og så disse to jentene, de liker ikke å stikke seg så mye fra. Nei, det, jeg tror de er glad for at de kan være litt i bakgrunnen. Ja, så, ja. Så Sandra, hun er jo utdannet klesdesigner og har jobbet hos han, hva heter han? Padlan... Tufte, nei. Det er Tufte, ja. Ja, og der har hun jobbet. Altså, Rakel, hun bor i Amsterdam og studerer. Så, og så jobber hun også litt der nede, men hun bor i Amsterdam. Er ikke det helt utrolig rart? Dette jeg ser på, altså, vi ser på familien hjemme, og når vi ser på unge flokkene, altså, av to foreldre på en måte, at ikke en blir lik, at hvor forskjellige ungene kan være. Mm. Det er fascinerende. Ja, ja, ja. Ja, alle mine er helt forskjellige. Theodor og Per-Åke er jo helt forskjellige. Og det er jo sånn, helt ifra det er jo babyer, så er det på en måte... Og Rakel, stakkaren, hun vakna jo, eller hun ble jo født med øyne som gikk sånn, og hun var jo så skjegl og hadde briller, så, sånne digre briller, og var bitteliten og var helt... Ja. Stakkaren måtte jo operere øynene sine og alt det der. Men hun er jo altså... Ja, hjernen. Hun studerer til å bli dataingeniør, sant? Ja, ja. Så hun begynte i Amsterdam på det studiet, så var det vel 60 studenter, og de så liksom på henne, blond fra Norge, liksom. Men hun er en av 5-6 som har holdt ut i studiet, sant? Ja. Så hun er veldig imponerende. Hun er god å ha på laget når russene kommer. Ja. Hun skal hacke oss, kanskje. Sant? Ja. Nettopp, ja. Ja. Og Sandra, hun er jo er litt sånn med Per-Åke, at hun er kreativ da, i forhold til det med klesdesign og sånne ting. Så, ja. Så hun er jo blitt mor til to, jeg har to barnebarn nå da. Ja, åja. Så det er jo stas. Det er stas. Ja. Det hører på alle seg blitt. Det er liksom, det er kjekt, eller unger er jo selvfølgelig, men det er barnebarn, og det blir, det er jo lett å ha med tida, du får kosen noe bedre kanskje. Ja. Og så, Sandra, unnskyld, men det er jo greit når du kan sende deg fra deg igjen også. Du får sove. Ja. Ja, ja. Da merker jeg det er, jeg har aldri vært god på dette her. Dette må være mødrene sin jobb. Dette her å være våken 9 ganger i løpet av en natt, og så skal fungere dagen etterpå. Det, jeg funker ikke. Altså det er, ja, nei. Ikke god på det. Skal vi se her, det lyser i to av lampene våre her, i hvert fall. Hvis jeg må bare plukke litt ned. Nei, da er vi først en halvtime, og så er vi gul på 3 kvarter. Og så når det lyser den rød, da har vi bikket time. Å, dæven. Det går fort, dette. Det må jeg si. Men jeg synes den ser bra ut. Går i søvne. Ja. Ja, jeg hadde jo et problem med det. Ja. Men det er jo en god del år siden da. Ja, ja. Men det var jo som oftest i forbindelse med at jeg hadde drukket litt rødvin da. Ja. Det skal jeg innrømme da. Men jeg hadde en opplevelse som var ikke så bra.
Och det var alltså hade du skummat lite extra eller? Ja, alltså för ni kom ju hem igen i 1985, började på hotellet och så det var inte så många år efter på så var det 100-årsjubileum till Norsk Hotell- och Restaurangförbund. Ja. Så arbetsgivarorganisation för hotell. Ja. 100-årsjubileum på Plaza i Oslo. Och den gången så var det arrangemanget där. Det var lange kjoler och smoking och ja, och Plaza var väl verkligen Plaza. Ja, det var ju ganska så nytt och ja. det var ju fjongt. Ja. Sant och det var champagne. Etikette. Var champagne och det var sant och det var full bankett och ja. Kaffe och konjak och sånt. Mm-hmm. Och så skulle ju jag var alene på det arrangemanget där då. Så jag skulle ju gå och lägga mig upp i 16, 17 eller 20 etage, jag husker ja, inte vilken ja. Etage då, men gick och lägga mig och så plötsligt så vaknade jag ute i korridoren. Och den gången var det ju, eller det var det ju nyckelkort, sant? Mm. Så dörren, eller jag vaknade och så ser jag ett rumnummer. Och så, fan det är ju inte mitt rumnummer där. Och så skjønner jeg, der borte i gangen, lenge borte i gangen, det var mitt rom. Ja. Sant? Og så tilbake igjen der, og så kom jeg ikke inn. Ja. Og da stod jeg der i underbukser da. Og så måtte jeg jo begynne... Litt for fjamse. Ja, og så måtte jeg jo begynne å sondere om det var noe et bøttekott, eller det var en telefon, eller ja. Noen måte å kontakte resepsjon på. Ja. Nei, det var ingenting. Sant? Så hva gjør du? Så, ja, ja. Tryckte på heisen. Och du var på plats. Ja, ja, ja. Så alltså när du kommer ned heisen där. Du fick köra Oslo by night i underdäcken. Ja. Så då ned där och då är det ju ett stycke från heisen och bort till receptionen. Ikke nok med, men at det var, jeg hadde sovet så vidt lite at når dørene åpnet seg der i resepsjonen, der sto jo kollegaer da, i smoking og kåne med lange kjoler og skulle inn i heisen. Hva gjør du? Sånn, hallo, hei. Jeg går til søvn. Og så var det den tunge spasierturen bort i resepsjonen. Og så måtte du da forklare. Dur. Og jeg går til søvn. Og jeg må hjelpe meg. Ja. Och så var det ja men det ska bli med dig upp och låsa upp dörren så i nattevakten vet du. Ja. Ja, och så var det samma turen tillbaka igen in i heisen och så var det walk of shame för ett nytt bedyd. Och så var det då den heisturen upp med nattevakten där jag står i. Åh oh, ja. Var du heldig med undikvalget? Ja, var det. Du var det. Ja, jag fick okay. det var till frukost. Björnbjörk. Till frukost dagen efter på många som kommenterade det var ja. Så fin. Ja. Det boxen. Åh ja. Oh, fan. Ja, jag kände jag var heldig med den. Ja. Och så ja. Har vi prank med Erling. Ja, den vet inte om vi ska ta, men... Det är nog vi, va? Ja, okej. Ja, jag kan... Men han är så lång. Och, han är ja. Så lång, det är en omfattande prank. Ja. Men vi ska pröva för kortan då. Så jag blev utsatt för en prank av han då. Ja. Han klarte att lura mig till att tro att jag måtte in på sån heimvernsövelse. Ja. Mitt på sommaren. Och han visste att jag hatade de grejerna där. Jag kunde inte skönna vad poängen var med att komma in på sån repetitionsövelse inne i heimevernet där. Och det bant och stekte och svor som fan. Och jag prövde att finna ut allt möjligt grejer. För att jag skulle... Han hade faktiskt klart att ordna så att det stod ett eller annat nummer som jag skulle ringa eventuellt. Sånt. Och jag ringte det nummer och... Och så sa han, nej det går inte. Jag kan inte, jag har allt för mycket att göra. Nej, du är nöjd att komma på den. Ja. Nej, jag kommer inte. Ja, då måste vi sända militärpoliti på dig. Hämta dig.
Nei, ikke faen, jeg skal inn på det der greiene der. Og så, og det var nesten sånn at, og så kom han da, vet du, fordi på døren, og så ringte på. Jeg trodde det var militærpolitikk. Ja, for du nekta deg. Ja, ja, jeg skulle ikke. Jeg skulle ikke inn der og ligge oppe i barnehålene der en sommerdag. På det der greiene der. Så da, han lurte meg skikkelig der, og så tenkte, og jeg tenkte, faen, jeg bør nødt å lage en hevn på han. Ja, ja. Og så, kom jo anledningen da, for da, han Dag Lindebjerg, han hadde en tv-serie der han drev og rodde. Ja. Og så han med en gjest. Ja. Og da skulle Dag Lindebjerg komme med Einar Førde til Balestrand. Ja. Og så skulle de ro fra Balestrand til Høyanger. Ja. For han er jo fra Høyanger. Ja, ja, ja. Høyanger. Og, han, ja, og Erling, han driver jo Nesseplast. Mm. På Nessene. Ja, jeg har vært og lastet med han flere ganger. Sant? Og da må jo han, Dag Lindebjerg, han måtte jo da ro forbi. Mm. Og da kommer jeg jo på den ideen at jeg skal få en kamerat fra Oslo til å ringe til Erling og si at han er fra NRK. Og jeg hadde jo snakket med Erling om at ja, nå kommer jo NRK og flott reklame og bla bla bla. Så får jeg en kamerat til å ringe Erling og utgi seg for å være produsenten fra NRK. Mm. At ja, vi vet at vi skal passere Nesseplast, og da kan vi godt tenke oss å komme innom Nesseplast og besøke bedriften, og om han kunne da vise litt av hva Nesseplast drev med, og om hun kunne sette litt isoporkassa ut på kajen og fylle med litt is og kanskje litt fisk oppi, og kunne ha litt aktivitet med den der trøkken som kjører alt og frem bak han der. Ja. Og så hadde det vært veldig fint om han sto og fiska med en fiskestang på kajen i det de skulle komme rundt neset der. Og han, Erling, gikk jo rett på og lagde et jæklig styr ut på den fabrikken. Vaska hele fabrikken. Kjøpte t-skjorte til alle sammen med Nesseplast med hvite bokstaver. Og vi fikk han, og jeg sa, ja, det hadde noe fint om du hadde noe mat til han, Dag Lindebjerg og deg når han kom. Om ikke du skulle legge noe mat opp i den fiskekassen på is der og sånn. Ja, det må jo du fikse, sa han. Du må jo kjøkkenet fikse. Ja, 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 selvfølgelig, det skal bli fikset, sa han. Og så kommer jo dagen da dette skal skje, så han setter i gang alt dette her greiene, og stakkars mor til Erling, hun gikk jo koste der og satt ut blomster, og det var et styre med en annen verden, og så skulle jo maten leveres på kajen der, og sånt i gitt tidspunkt, og der kom jo selvfølgelig ingen mat, vet du. Nei, så bare for å få stresset. Ja, så jeg var jo i Bergen, på båten. Jeg bare ventet på telefonen. Men så han ringer jo inn til kjøkkensjefen vår. Ja. For det var ingen mat. Ja. Og han, kjøkkensjefen, var fra Schweiz. Nei, men jeg har sendt maten. Den er godt. Ja, men her er ikke kommet noe mat, og nå kommer det jo, og det var bare stress. Ja, men jeg sendte jo han over Gaularfjellet. Da var det jo ingen mat i sikte. Og stakkars Erling, han stod der. Og så, ja, nå må du bare stille deg, for nå kommer de rundt neser der, sant? Og da står han på kajen med fiskestangen og fisker. Og så fisker og fisker. Og de der trøkkene kjører at og frem. Faen meg. Og der kom jo ingen båt med Dag Lindebjerg. Herregud. Ja, det er faktisk noe av det bedre flenker jeg har hørt i min historie. Jeg ser det for meg. Kan du tenke deg det synet der? Det har ikke vært noe mot, prenker jeg etterpå. Nei, jeg venter på det hver dag som helst, at det skal skje. Jeg ser meg rundt hjørnet. Faen meg.
Ja, det var lite av en lite av en prank alltså. Det var inte max produktion på fabriken heller den. Nej, men han såg ju för sig väldigt god reklam. Ja, ja. Oj, oj, oj. Ja. Ja, den var väl värt att få bruka lite tid på. Och nu har du till med korta och ner. Ja. Det var mycket in i det här. Ja. Nej, alltså vi har ju gått över tiden. Ja, vi, men är det något du på en måte, visstvis, är det något mer du kunde tänkt dig att få fram? Nej, jag kan ju fortälla en morsom historia till. Då. Ja, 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 ja. Den första i Sigge med det där. Så när jag begynte på hotellskolan i Stavanger. Ja, sorry. Men ta en mer. Ja, men det är inte så lätt att huxa på. Alltså. Nej, så jag gick på hotellskolan i Stavanger då. Ja. Och det på och det var ju i 85 86 ja, 84 85. Ja. Och då var Stavanger, det var ju nästan inget, inte något uteliv där i hela tatt. Det var Dickens, det var i puben. Det är den Norges minsta eller ja, ja. Europas minsta eller vad det var? Nej. Nej, det var det som sålde det mest öl per kvadratmeter. Ja, det kan hända. Ja, ja, för det var ju en det var ju basically den vi gick på så. Ja, ja. Och så hade du de röda sjöhus. Var det? Det var ju danseplassen där vi dansade inte med gäster. Ja, ja, ja. Och så var det Skagen restaurang. Alla de var byggda i sån sjöbordstil. Mm. Och så skulle ju jag hem igen och så tänkte jag fan, det var fint att lägga en uteplats i en sån sjöbordstil för vi hade lokaliteter på hotellet där jag såg att vi kunde få gjort detta här då. I två etager och sånt vid sidan av sjön där och så fann jag ju ut vem som hade byggt så här restaurangen och det var byggmäster Torjussen. Och så den gången så var det ju alla skulle ju ha stresskoffert. Mm. Sånt det var ju jappetid och ja. Ja, så och jag hade inte något stresskoffert. Men jag och han Erling vi hade lika för varit på Gran Campari och varit där i vecka och där hade vi köpt ett backgammonspel. Backgammonspel. Ja, det är ett spel som brickespel som ligger inne i en koffert. Ja. Och den här spelet var ju väldigt flott i skinn och ja. Så väldigt flott ut. Så jag tänkte när jag ska ner till han Torjussen då på möte. Så brukar jag den här backgammonspelet som stresskoffert. Ja. Och det backgammonspelet det är alltså 15 såna runda brickor gånger 2. Det är så bra när du ska förklara spelet för det är lite sån och så. Ja. Ja, det är tärning, tärningsspel. I skinn. Ja, ja, ja. Ja, men det är 30 brickor. Ja, ja. Såna kartonger då. Ja, ja. Sån störelse. Ja. Som ligger inne i det spelet där. Ja. Så och när jag skulle ner där ja, så fann jag ut att jag gick akkurat ett A4 ark. Ja. Lägga in i det spelet där. Så och så var jag lite nervös för att möta han Torjussen. Han var en svär byggmästare och jag hade ju avtalat på telefon och fördame och jag var inte på när jag kom där och så var det fördame och så jag sätter ner Torjussen ett ögonblick så ska vi få besked när det är ledig och sånt. Ja, okej, jag sitter där och väldigt nervös och grej. Alltså gick det 5 minuter. Ja, nu kan du gå in till Torjussen och in och svärt kontor och svärt pult och han sitter bak där och ja, god dag och ja, du kan sätta dig ner. Ja, sånt jag hör att du har en idé om ett restaurang upplägg på hotellet. Ja, du må förklara mig. Ja, jag var så la jag det där backgammonspelet på fanget. Mm. Och så liksom skulle ta den tuffa sånt och visa liksom vad jag hade att fara med papper och det är där jag då öppnade det spelet och så där. 30 sån kartonger. Så sprutar ner ut över fanget.
Han satt med kuler og nøgler. Litt med hva i helsikken er dette for dere? Er det byggverket? Åh, oh, så han... Ja, det var litt av en åpning da, vet du så. Ja. Men han kom og bygde det da. Han gjorde det, ja. Ja. Så det ble jo natthuset. Ja. Der er faktisk ikke verst. Har ikke du? Nei, jeg var noe på omvisning, men jeg ble på en peika bort på det, kanskje. Ja. Det var det som lå på enden på kaja der. Ja. Ja, ja. Nei, det var jo... Jeg må komme meg inn og drikke noe. Jeg skulle til å si øl, men jeg må jo drikke vin, kanskje. Ja, det må du gjøre. Ja. Nei, men... Her kom det mye bra. Jeg føler vi har hatt det veldig kjekt. Veldig kjekt, ja. Så tiden har gått. Hvor lenge har vi holdt på nå, da? Nei, for lenge. For lenge. Ja. Det må klippes. Nei, det må vi prøve å unngå. Folk får heller, men vi får jo... Altså, dette her er jo sånn... Det er jo akkurat som med musikk. Altså, hvis du skal slå til med en hit, for eksempel, så skal ikke sangen være... Altså, i hvert fall ikke over 3 minutter. Nei. Så det må være under 3 minutter, liksom. Ja. Dette er sånn som Bjørn Jensen, han driter i det. Altså, han har lyst til å lage musikk som kan være i 5-6 minutter, og da lager han musikk i 5-6 minutter. Og det, vi er litt på samme greien her. Det kan hende vi har fått enda mer klikk og visninger hvis vi hadde akkurat 35 minutter per podcast og sånn, men her går det av og til på 1 time og 35 minutter. Så. Det lyser noe i hvert fall godt her. Men vi får jo mange også si at ta disse lysene, hiv deg til Helgoland og bare kjør på. Ja. Nei, men jeg vil i hvert fall si at det var utrolig kjekt å ha deg her. Og så gleder jeg meg til å komme inn og drikke vin i Balesal. I like måte er det veldig kjekt å være her, og så får du være velkommen. Ja, da får vi ønske alle sammen en riktig god helg, og kos dere masse. I like måte. Ja. Juhu!